så traf flink, eller? Ja. Oi! Dere jo kjempeflinke. Jeg synes det veldig vanskelig. I hvert fall å få utsatt å stå. Det bra. Hvem de det vet vi ikke. Vi har ikke noen navn på dem. Og når arkeologen har gravet I noen av disse haugene, så har de funnet veldig mye brente bein og forkullet trevær hårdparken på gravfeltet her, sånn som det kan ha sett ut I vikingtid. Det håper jeg det ingen som har gjort før. Og da skal vi bruke iPader. Og hvor mange har brukt iPader eller iPhone eller... Det alle sammen, men da går det kjempebra. Og da det sånn at vi har paraplyer, og det høres kanskje litt rart ut, det regner jo ikke, men det for å... skape litt skygge på den skjermen, for det blir så veldig mye refleksjon. Her vi får til de andre. Nå de inne. Hei, Evin, de vi kommer ikke inn. Og så dere som har døra. Dere som har gått, dere trekker litt lenger unna. Hva gjør man for å komme inn da? Marit, hva gjør du for å komme inn? Du trekker på fri inn. Få se. Eller må vi gå nærmere? Kan vi gå rundt der? Hvor mange? Og den kan lastes ned gratis fra App Store, og den også tilgjengelig på Android Market.